Jeg er sånn at jeg vil prioritere fotballen overfor skole. Og jeg tror at om mamma begynner å forstå mer og mer hvor viktig det er for meg, fotballen liksom. At fotballen er viktigere enn skole for meg, og at jeg vil jobbe mer med fotballen enn jeg vil jobbe med skolen. Så lenge jeg klarer å prestere på skolen og gjøre det helt greit der, så tror jeg at hun egentlig er fornøyd liksom. Så lenge jeg lykkes på fotballbanen også. Selv om de spiller på et elitelag, er han Henrik og de andre guttene nødt til å forholde seg til livet utenom fotballen. For hvordan det går på skolen påvirker fotballen, og omvendt. Nå er han Henrik tilbake på skolen igjen etter å ha vært syk. Hallo! Henrik! God dag! Er du på plass? Ja. Er du frisk og rask? Nei. Ikke helt? Ikke helt. Hva som er greia? Jeg har bare hatt sånne hodepinne i 3 dager på rad nå, så det er jo det problemet med øyet mitt. Som, Ok. Ja, det hørtes jo skummelt ut. Ja, men det er ikke så skummelt. Jeg kan få lasteroperasjon eller briller. Det er ikke latskapssyndromet du har fått. Du har gått glipp av en del, Henrik. Du er klar over det. Ja, det føles ganske bra å være her, egentlig. Har du? Du er på plass i hjørnet ditt. Ja. I rothjørnet ditt. Jeg har ikke vært så mye bort fra skolen i år, men jeg føler ikke at det går utover skolearbeidet mitt, egentlig. Jeg føler jeg klarer å jobbe effektivt når jeg jobber på skolen og sånn. Du bryter norsk lov og gjør noe straffbart. Altså, nå jobber jeg ikke så mye med skole, egentlig. Karakterer er ikke så viktig for meg akkurat nå. Men første termin i 10. klasse, da skal jeg jobbe hardt. Nå gjør jeg ikke så mye lekser, for jeg føler ikke at det er nødvendig, for jeg holder med i de fleste fagene, ikke sant? Og det har vært en strategi jeg har tenkt helt siden 7. klasse, så det har funket så langt. Åpen dag. Ja, jeg og Thomas har en samling, da. Ok, men du vet jo det at du får ikke fri sånn umiddelbart. Skolen arrangerer åpen dag, hvor elevene må delta. Men han Henrik vil ha fri, for han vil heller dra på i trening. Ok, vi får avvente svar. Han Geir skal finne ut om du får fri. Du vet hva jeg mener om den saken. Du får gå og spørre han Geir selv. Ta med deg han Thomas. God dag. God dag. Du, det er åpen dag i dag. Vi har jo, jeg og Thomas har en zonesamling i regi av, det er en trening i regi av Troms fotballkrets. Og det er bare en gang i uka. Og det samles de beste fotballspillene i Troms og skal ha et høyere nivå og sånn. Det er jo åpen dag, og da har vi vært veldig sånn restriktiv mot å gi fri. Altså, får ikke det på grunn av vanlig trening. Men siden det er sånn zonesamling, så bare er en gang i uka, og vi blir kalt inn, liksom. Så på den bakgrunnen så snakker jeg med rektor, og rektor har gitt dere fri. Ha det. Det er bra. Takk skal du ha. Ja, fortsatt god dag. Jo. Det er bra. Ha det. Ha det. Ja, bra. Jeg fikser det, ja. He scored from the spot last Friday against Oldham in the FA Cup. Gerrard scores! What a start for Liverpool! Han Sigurd er tilbake etter turen til Liverpool. Han er inspirert av idolet Gerrard. Når jeg skal ta straffa, så ser jeg på keeperen og på målet, og så tenker jeg sånn at det er så mye plass der keeperen ikke dekker. Så bruker jeg bare å se kun på ballen. Og så går man og skyter man i krysset. Nei! Jeg føler meg egentlig sikker selv. Jeg har enda ikke bommet i noen ordentlige kamper. It's a much bigger one now than the Carling Cup semi-final. Steven Gerrard
Gerrard scores. What a start for Liverpool. Og muligheten til å vise frem skuddfoten foran Sigurd allerede i neste kamp. Gutta, beina må jobbe mer! Vi må prate mer! Vi må vinne mer! Kom igjen! Det er blåst frispark. Rett utenfor 16 meteren. Han Sigurd går frem for å ta det. Livet utenfor fotball er spesielt viktig for han Bruno, som bor langt hjemmefra. Han savner familie, og derfor betyr vennene ekstra mye. Vi har jo hatt veldig mye besøk hos han, så har vært helt bajas her. Vært rotet, og det lå i klær rundt, og på rommet, til og med på doen. Ja, det gikk alt like egentlig. Yes! Nei! Det kommer ut, det kommer ut! Nei! I morgen så kommer jo da farsan og lillesøsteren min. Og da er det viktig at det ser ryddig ut her. Så slipper jeg å få noe tyn for det og litt sånn. Huset skal ryddes. Og guttene spiller kort om hvem som må gjøre hva. Så det med dårlig sånn får det verste. Gå, Fyre. Kom igjen. Kom igjen. Tia, yes! Tia. Hva er det her? Yes! Nei! Nei! Yes! Faen! Det var akkurat det jeg ikke skulle få. Det er jo veldig godt å få dem oppover, for det er jo... Du begynner å bli stund siden jeg var la med dem sist nå. Og det er jo klart at man savner jo familien sin. Jeg trivdes ikke så veldig godt her. Så det jeg tenkte på var å flytte hjem til Narvik igjen. Så nevnte jeg det til farsen og sa at «Pappa, jeg trives ikke så veldig godt oppe i Tromsø. Både skolemessig og fotballmessig og sånn». Så han... sa ja, jeg har lyst til å flytte hjem igjen, sa han. Ikke tale om. Du blir der, i hvert fall ut sesongen. Jeg var jo så klart litt imot det, for jeg hadde jo veldig lyst til å flytte hjem igjen. Men... noen ganger så hørte jeg på farsan, og det lurte. Dessverre så var det ofte mamma som satt på det her, så jeg har ikke fått så god erfaring med det her. Han Håvard har bestemt seg for å gi opp friidrett, for å satse på fotball. Men på skolens idrettsdag får han vist frem gamle kunster. Går vi opp til gull, 1,25. Jeg
I dag så har jeg på meg en sånn t-skjorte som jeg lagde i 6. eller 7. klasse. Så jeg fikk velge selv hva vi skulle skrive på. Og da hadde jeg ganske god selvtillit i 6. og 7. for da var jeg blant de raskeste i Norge. Så ja, da valgte jeg å skrive litt så der «Too fast for you» og «Bye bye» på ryggen. Selve løpet, jeg vet ikke helt hvor den gikk, men det var i hvert fall deilig å få sprungen igjen. Jeg klarer det, jeg savner 4-13, det jeg savner veldig mye. Pappaen til han Henrik driver eget firma. Her jobber han Henrik ofte for å tjene egne penger. Jeg liker å bruke det. Jeg liker å bruke penger. Penger er artig å bruke, men det er jo ikke like artig å tjene dem inn. Med mer penger kan han Henrik kjøpe mer utstyr til fotballen. Jeg har et litt artig liv, liksom. Jeg tror ikke det kommer til å skade at jeg kjøper meg en på en ny fotballsko, liksom. Hvis jeg har lyst til det, så kan jeg gjøre det, men så har jeg jobbet ganske mye denne måneden. Jobbet en sånn 10 timer en dag for å ikke se alt for lenge siden. Jeg har dyr smak. Det synes jeg. Men når du har jobb og betaler skatt, så må du få lov til å unne deg noe flott. I dag skal jeg spille samtale med han MP, eller han Morten, som er treneren min. Og det er jeg veldig spent på, egentlig. Det jeg håper, han sier, det er at jeg er flink på det med kosthold og med å restituere seg. Og så har jeg øvd meg en del på å skyte, så jeg håper også at han sier at jeg blir litt flinkere til det. Det vi skal gjøre først, det er at vi skal ta av deg bare skoene, så skal vi måle deg, og så skal vi ta vekta di. 45,2. Stiller du deg opp. Frem med brøstkassa. Sånn, ja. Så kommer du frem. Du er nesten 1,40... 1,49,5. Nei! Jeg var nesten sikker på at jeg var over 1,50. Men du er nesten 1,50. Og du har faktisk lagt på deg 5 kilo. Så det er bra. Kjempebra. Mye muskler. Ja. Hvor god ønsker du å bli, egentlig? Jeg ønsker å bli best i verden. Du ønsker å bli best i verden? Den beste fotballspilleren i verden? Ja, det er det som er målet. Mm. Og da, du har også skrevet at du ønsker å vinne Champions League. Ja. Det er høye mål. Jeg synes man må sette seg høye mål. Du synes det? Ja. Men du er klar over at når man setter seg så høye mål, så setter man også noen krav til seg selv. Ja. Men hvordan har det vært med skitrening i det siste? For du skrev jo at du gikk rett på skitrening mandag og onsdag. Du hadde en liten periode hvor jeg merket at energien din var ikke helt til stede. Og da ble det flere feilpassninger, og du bevegde deg ikke så godt. Så det å trene andre idretter må du gjerne gjøre. Men da er det her med kosthold og søvn ekstremt viktig. Nå har jeg ikke meldt meg på skiklubben sånn til neste år. Mm. Men jeg kommer jo til å springe og gå på ski og sånt. Ja, det må du bare gjøre. Det er kjempebra. Men å dra på en trening rett etter en ganske hard fotballtrening, det tror jeg er tøft for en 13-åring. Før du fikk ut å bli verdens beste og vinne Champions League,
så må du, eller vi håper at du går innom TILA. Det er kun de beste som kommer dit. Men vi er her for deg og legger forholdene til rette. Men det er opp til deg, Sigurd. Det er opp til å få hjelp hos foreldrene dine. Til å ha et godt kosthold og alt det, at du blir bevisst på det. Hvorfor tror du jeg ropte dette navnet i Harstad? Sigurd tar frisparket. Hvorfor tror du det? Fordi jeg skårte før det. Ja, men tror du ikke jeg hadde trua på at du kom til å skåre? Jo. Sant? De eldre guttene hadde lyst til å ta det, men du tok det. Ja. Og det er kjempebra. Ja. Og jeg skårte også da. Du skårte et fantastisk mål. Kjempebra. Jeg og teamet er her for deg. Vi skal gjøre alt vi kan for at du skal ha det artig og du skal bli en bedre fotballspiller. Men det er opp til deg. Jeg kan ikke springe for deg. Jeg kan ikke skyte ball i mål for deg og slå gjennom blodspasningen. Det er du som må gjøre det. Ja. Nå får jeg snart besøk av farsan og min kjære lille søster. Og jeg gleder meg skikkelig til å treffe dem igjen. Men så har vi vært litt uheldige med blant annet ødelagt noen møbler og litt klager på bråk og sånt. Så jeg håper egentlig ikke vi tar det så veldig mye opp. For det er en viss fare for at vi er nødt til å flytte ut siden vi har fått så mye klager. Pappaen til han Bruno bor halve året i Brasil, så det går lang tid mellom hver gang han Bruno ser han. Hei, Bruno! Hei! Lenge siden. Det er nesten et helt år siden sist. Det er en ny bil nå. Ny gammel bil? Ny gammel bil, ja. Ja. Se hva Kari. Det er god trend, du er. Jeg vet. Ja. Hvordan har dagen vært? Det har vært ganske bra. Ja. Jeg har prøvd litt skiskyting. Sier du det? Ja. Traff du blink? Nei, det gjorde jeg dessverre ikke. Traff du noen fine damer? Nei, bortsett fra de man treffer hver dag. Sånn det er bra det, da. Mm. Ja. Dette er jo da jeg tilbringer mest parten av året mitt da, på NTG. Og det her vi egentlig holder på med fotballen og skolearbeidet. Hvor går det med det faglige da? Det er du litt opptatt av. Nei, jeg fikk en sekser i gjermatte. Yes. Ja, så den er jeg fornøyd med. Oi. Og fysikken da? Nei, det har vi ikke hatt noen prøve i, så det går egentlig greit der. Ja, det går helt klimere ja. Da. Det gjør det ikke sånn. Klar for en dusj? Ja, ja. Det er jeg. Ja. Vi får deg i varmen. Det var pappaen som hjalp han Bruno med å finne en plass å bo. Steike været, Bruno. Dere skulle mokke her. Ja, det var krav fra huseier. Ja, vært dårlig med mokking. Bruno? Ja? Hvor er hushjelpa? Nei, hun har tatt fri. Det er ikke meg dere har ventet på. Ikke akkurat. Steike været. Kanskje han er i stolen sin sist? Nei, han Sondre bestemte seg for å steike. Også, og pizza-emballasje nede i hjørnet. Feriekokke er jo mer selv. Så når vi er så mange her, så blir det jo veldig rotet. Så her er godrommet ditt. Ja. Og du har ryddet her også til vi kom, Bruno. Ja, bortsett fra baggen og alt rotet, så er det ganske ryddig. Ja, ja, ja. Hallais!
God dag. Hey. Hallo. Hei, Sara. Det ser jeg jo hver dag. Hallo. Det var 600 kroner rett i lomma, så det greit. Såpass. Vil du ha noen penger? Ja, ja, så klart. Nei, jeg har vunnet... To ganger. Må du ikke spille om for mye penger, Gud, for da blir det fort uvennskap. Ja, det er sant. Ja, ja, men her kommer vennskapet først. Ja, det er bra. Ja, det er sant. Ja. Funker kåken greit, da? Ja, det funker veldig bra. Det eneste er at det er veldig lytt nede, så vi får stadmelding fra fyren nedunder. Om at nå må dere gå og legge dere? Nei, om at nå må dere roe dere ned med på støynivået. Ja, men det synes jeg er veldig fint. Ja. Så han hører helt sikkert at vi snakker nå. Ja, såpass. Ja, det er faktisk så dårlig isolasjon. Nei, men det ser ut som dere tar vare, godt vare på kåken, så... Mm. Ok, slik lett da. Farsan og Karve her, og slapp heldigvis å snakke så mye om klagen og alt det der. Det ble ganske mye det siste, så det er en mulighet for at vi blir nødt til å flytte ut herfra. Og det slapp jeg heldigvis å ta opp med farsan. Han snakket ikke så mye om det. Han Sigurd er inne i en tøff periode med mange kamper og hårde treninger. Han merker at fotballen krever mer og mer. Oh, sorry. Det gjør også treneren og foreldrene. Denne uka har vi spilt tre kamper. En på mandag, en på onsdag og en i dag. Og... Det blir jo ganske mye også, for vi har jo trening i tillegg, pluss litt lekser og sånt. Det er jo sant, det er mye. Her skriver jeg jo til foreldrene at guttene spiller fantastisk bra i første omgang. Og at energien deres var tom i andre omgang. Og det må vi gjøre noe med. En guttekamp varer i 2x40 minutter, og det blir viktig i fortsettelsen at dere foreldre hjelper guttene til å spise og drikke nok. Skal vi skape toppspillere, så må dere ta dette på alvor nå, og ikke i morgen. Da setter jeg litt på spissen, men det er for at de skal skjønne viktigheten. Yes, da går det inn. Det kan godt hende at det er dem som detter ut av det her, som finner ut at det her er ikke noe for dem. Det kan det være. Men jeg tror til syvende og sist, de som blir toppspillere, det er de som har den største driven inni seg. De har en indre motivasjon at de ønsker å bli det. Og for å bli det, så må du plages en del. Du må møte noen hindringer. I TIL nå så møter de hindringene i en 13-14-årsalder, hvor det stilles krav. At de skal være forberedt til trening, de skal vite hva vi gjør på hver trening, så at de kan være forberedt. Og jeg tror guttene liker det, jeg tror foreldrene liker det, men av og til så kan det være tøft, ja. De skal være med på konferansetimen med læreren, og det blir interessant. Jeg har slitt ganske mye med sykdom, jeg hadde halsbetennelse 5 ganger, tror jeg, på det året. Så jeg skal operere bort mandlene. Jeg blir veldig lett syk i halsen da. Og så har jeg en liksom virus som henger igjen i kroppen og sånn. Og så er det problemet med det øyet her. Hvis jeg fokuserer der, og så ser jeg dit. Planen er å ikke jobbe med skolen før til neste år, for å kunne satse fullt på fotball. Nå får han Henrik vite hva læreren syns om det. Ok, da er det konferansetimen. Det er flere ting vi skal ta opp på denne konferansetimen. Først og fremst er det fravær. For du har et veldig, veldig stort fravær, Henrik, det her semesteret og forrige semester. Hva er årsaken til at det er så mye fravær? Jeg vet at du har vært syk, men er det noe mer? Nei, det er egentlig halsbetennelse. Jeg får det ganske lett, og jeg har fått det nå igjen, selv om bare sånn i går, liksom. Og jeg har det nå, liksom.
Men sånn som når du... Nå vet jeg jo at du var på din fotballsamling forrige helg. Nei, det var denne helgen. Ja, og forrige helg. Og da var du borte mandag, tirsdag, onsdag. Og så var du på skolen på torsdag, og så hadde vi skidag på fredagen. De tre dagene der... Jeg tror ikke det var i... Ja, men det var en kamp, ja, men ja. Ja. Da kom du hjem fra... Når du kom hjem fra nightclub, så gikk du rett inn og fikk migrene og lå på et mørkt rom. Ja, det var helt annet forhold. Det var mye sol, det var tørt, og det var lite vann. Men jeg har jo lyst til å spørre, er du på trening når du er syk? Nei. Ok. Så hvis jeg spør noen om du var på trening, og noen har sagt ja av og til når du har vært syk? Fordi at du har jo ganske mange som vet at du er på trening her på Bymyra. Så jeg har spurt av og til, eller noen som har sagt, Henrik og da, ja, han var på trening i går. Mm. Ja, det kan gå til. Så jeg tror nok at du ikke helt, det er ikke helt hold i det der. Jeg hadde ikke syk, jeg følte at jeg hadde virus som hadde logget igjen i kroppen, ikke sant? Mm. Og så i fjor så hadde jeg noen av karlsbetennelse fem ganger det året. Og nå har jeg aldri hatt det tre ganger. Ja, jeg vet jo det. Så jeg må jo ta oss og brev bort i mandlene. Men du har, altså, jeg har aldri hatt en elev som har hatt så mye fravær, og som er egentlig altså, så oppagående, så er i trening og er i aktivitet. Så. Men når det gjelder skolesituasjonen, da, så har det jo gått ut over noen fag. Du har allerede fått varsel i mat og helse, som avgangsfag, mm. om at du står i fare for å ikke få karakterer. Så det er rett og slett ikke grunnlag til vurdering. Du har seilet deg så gjennom skolenes løp, for du er en flink gutt. Men jeg tror at nå kjenner du at, hei, jeg er nødt til å brette opp ærmene, det kommer til å koste meg litt. Jeg vet ikke om jeg er klar, men jeg tror både jeg og mamma og pappa og alle de andre lærerne forventer det av deg. At nå er tida inne, Henrik, til å brette opp ærmene og sette i gang og begynne å jobbe. Svette litt, rett og slett. I neste episode. Han Bruno får en alvorlig beskjed fra treneren sin. Bruno, vi tar og prater nå. Og han Håvard og han Henrik drar til drømmenes teater.